dag, 1. oktober 2016. Rockni vi at det første fyrir søvn er at en sykla fyrir å være brukt og luttlummen. Og det har vi bare nu. Ligga høy. Det er fantastisk det å sykla. Jeg sykler litt av doktorene. Lui. Hva er dommen her? Is det lov? Er det så fantastisk? Jeg kan kanskje fortelle at det er Lutladøymon er odds nummer 16 som en denne syklan er vært i. Pluss det at hun er vært i utlån bygden i Førjun. Og det som kan gjøre med en liten løte, det er derfor jeg prøver å slippe av åkning etter, snikkaleser. Og så får jeg sykle ut i Stordøymon. Og det er noe som kan sørste odds. Vel då. Ja.